Jeg har meldt meg på fordi jeg har lyst til å bli kjent med en ny person. Kanskje vi kan ta det et steg videre. Konkurranseinstinktet mitt er veldig sterkt. Vil jeg ha noe, ser jeg noe jeg liker, så tar jeg det. Jeg tror nok at jentene kommer til å bli litt irritert fordi jeg liker å ha kontroll. Det er jo én gutt og fire jenter. Hvem tar kontrollen? Det er meg.